Yo, hei sånn folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til vlogg 200. I dag en veldig stor dag, og den skal vi feire på mange forskjellige måter. Først av alt skal vi starte med å ha det litt gøy hvis vi kjører båt, og ikke minst vannskuter. Hva skjer nå, Henning? Jeg har vondt overalt. Jeg fryser. Det tar også helt så jeg... A.K.A. Pyse. Ja. Pingle! Faktisk, det var jævlig gøy. Men kroppen min klarer det ikke. Jeg vil gjøre det liksom. Jeg ikke kødder jeg. Og jeg blør også. Han kødder ikke. Han er seriøs. Hva sier vi til lærer, gutta? Pingle. Det er low level. Jævlig low level, da. Hold et sekund der, for det viser seg faktisk det at jeg begynte å blø ganske mye. Her et bilde. Og det var ganske vondt etter hvert når jeg fikk saltvann i såret. La meg vise deg hvordan du ser ut nå. Slik ser det ut i dag, et døgn etter at det skjedde. Det ble bare noen skrubbsår, det var ikke så ille egentlig, men de... Gjorde veldig vondt, og så blødde jeg mye etter hvert. Men ok, hvordan skjedde det? Det skjedde egentlig bare rett og slett at jeg har et lite klipp av det her. Jeg vet ikke om du så det så godt, men her kjørte vannskuteren veldig, veldig, veldig fort. Det kom mye bølger, og begge vannskia mine ble dratt av i fart, og det rommet seg hår og hud og bare... Og så traff jeg da hele kroppen min kjempehardt ned i vannet i sånn 70 km i timen, og det slo meg ut litt da. Mistet min energi og vann var veldig kaldt, så jeg måtte gi meg. Men ok, tilbake til videoen. Får du til å bruke de videoklassene vi har da? Ja, ja. Altså, det er sånn, jeg prøvde at man ser på de, og så det gikk ikke helt som planlagt. Kanskje vi tar oss en tur i dusjen, og så skal vi gjøre noe annet kult. Shameless plug. Følg meg. Ikke follow på follow, men follow. Follow. Sorry, Henning. Henning? Ja? Kan du hjelpe meg litt her? Sett. Må du dusje? Ja, fy faen. Altså, en. Kjøleskapet. Kan du hjelpe meg med å prøve å ta den av? Kan du bare hjelpe meg med å ta den her av? Det er jævlig tung! Åh, det gidder ikke. Kan du hjelpe meg? Nå får jeg stå i kappen. Ja, men nå må jeg vaske hele huset, da. Nei! Inni der, da! Oh my god! Jeg vil se filmen, man. Fuck.
Hvor er kamera? Altså jeg fant ikke på noen bransjer. Du gikk så langt unna, du sto liksom helt der. Fordi jeg trodde du skulle komme rett rundt hjørnet, så jeg kunne liksom komme her. Men nei da, her måtte jeg prøve å få deg nærmere, så jeg ikke begynner å løpe mot deg her. Du krem i håret. Nei, ikke noen krem i håret. Hvem har du krem? Det går fint. Det var gøy. Hva skal du? Jeg har noe av det. Hadde du noe i hendene dine? Nei. Ja, var det kattesand i hånden? Hva faen skal du med kattesand? Funker den her bra? Til? Hvis den lukter og sånn, for at vår kattesand lukter så jævlig. Ja. Funker den bra? Ja. Er du fornøyd med den? Ja. Ok. Katten din lukter dritt fordi du ikke vasker den. Ja, fem katter. Ja, sånn vasker ingen av dem. Det er ikke sånn at vasker når de driter, hvis de driter. Fuck! Jeg skratt. Altså, hva er det du er redd for? Ok, folkens, vi har nå satt oss ned for en grunn, og dere har sikkert en liten anelse hvorfor vi sitter her. For det står nemlig i titelen at i dag så skal vi lansere vårt nye klesmerke! Ok, sorry, slapp av. Vårt nye klesmerke, eller mitt, kjæres, ja, vårt. Ja, hva er det vårt? Vårt nye klesmerke. Fjern den pilen. Nei, ikke. Ok, men jo, vårt nye klesmerke, myte, wii, wow, hva er det gøy da? Det er nå offisielt. Nå kan dere gå ned i beskrivelsen og gå inn på gentle.no-nettsiden, som da er hans greie. Ok, altså, følg Emil Pringtum Carlsen med to A-er på Instagram. Det er en, da. Skriv noe nytt klipp. Altså, men følg Emil.Carlsen på Instagram, ikke skyt! Hakon Sande. Ja, men nå fikk du en pop-tag, da. Fikk. Faen, det var kul, da. Jeg vil også en sånn. Det er ikke tiden for å plugge oss. Nå skal dere gå og følge Mytebrand. Da, den fikk jeg mye større tag. Mytebrand, folkens, det er vårt merke, og det er ganske fett. Og det kommer til å komme masse andre nye produksjoner de neste ukene og de neste månedene og sånne ting. Så sjekk det ut. Det er ganske stort, og vi er veldig gira. Og håper dere også er gira. Så go get your swag. Og det er sånn greia med merket her. Grunnen til at det heter bare Myte, er for at det er sånn blanding av klesmerke og merch, da. Så folk som ikke vet om kanalen, fortsatt kan gå med det. Sett? Yep. Det er kult. Ja. Første uka så er det oppstartssalg, der genseren koster 329 kroner, det er ballerbildelig. Og t-skjortene koster 179 kroner, så get it before it turns over to the old price, yes? Ja. Yeah. Så folkens, vi er veldig giret. Vi er giret. Vi er giret, og jeg håper dere ser det. Så check it out nedenfor. Det er også noe annet kult. Fy faen, ass. Det er så mye annet kult swag på nettsiden, så sjekk det ut. Gentle.no, link nedenfor. Det står sånn overalt på skjermen. Vi selger fidget spinners. Ja, fuck off. Vish. Sjekk ut gentle.no. Ja, det er folkens. Det er dritt kult. Og det blir nok noen giveaways. Det blir nok noen giveaways nærmeste fremtid også, så husk å følge med videre på kanalen. Og vi gir bort litt sånn fancy merch og sånn. Og i tillit til det, folkens, for å kickstarte det her, så har jeg valgt å dele ut noen 50% gavekort. Så ta oss og følg meg på Snapchat. Den kommer til å gi ut de neste ukene. Ta oss og følg meg. Henning Myhte på Snapchat. Ta oss og følg meg. Nei, Hakon Sandli på Snapchat. Ta oss og følg meg. Nei, fuck off! Hvis dere har kjøpt klær, husk å legge det ut på Instagram, så tagger du Mytebrand. Gjør det. Gjør det. Og så, hvis du kjøper det, og... Hvis du kjøper Mytebrand klær, og sender meg en snap eller noe sånt, så velger jeg ut en hver dag på vloggen, som jeg gir shoutout til. Bildet er sikkert ikke fokus. Bra, folkens. Det er ganske kult. Sjekk ut. Ah! Ja, dette! Du skjøt meg, nå må jeg på sykehuset. Hehehehe.
Beklager for at jeg måtte avbryte den veldig fine byen. Hva skjer? Du har fått kols, du. Ja. God dagen. Men Simen, du er tilbake! Jeg er tilbake. Du er tilbake til bloggene. Hvordan går det med deg? Jo, bra. Hvordan var Malta? Var det bra? Det var veldig bra. Veldig bra. Jeg savner det. Jeg hadde ikke lyst til å dra. Men savner du meg? Savner du meg? Helt ok. Savner du bloggen? Det er lunt. Savner du bloggen? Selvfølgelig, jeg savner dere. Men faen, Birdur, hvordan var Kurdistan? Jeg tror det er leilig, altså. Var det bra? Ja. Er det chill? Men dyrt der, og... Hvor? I sanden? Har dere basseng? Ja, så veldig stor basseng. Wow, bror, se her. Så dekker hele området. Åh, damn. Utrolig deilig, altså. Er det chill? Ja, veldig chill. Ja, veldig chill. Folkens, jeg vil bare si tusen hjertelig takk for den utrolig sinnssyke støtten jeg har fått de siste 200 vloggene. Altså, disse vloggene har vært det morsomste, mest utfordrende, men også mest lærerike jeg har gått gjennom hele livet mitt. Og jobbe beinhardt hver eneste dag for å laste opp en vlogg til dere i nå 200 dager har vært helt sinnssykt. Og jeg angrer ikke ett sekund på at jeg begynte med det her, og jeg tror de neste 165 vloggene kommer til å bli en utfordring de også. Men jeg gleder meg til å se hva fremtiden her tilbyr, og jeg håper dere har lyst til å bli med på ferden videre. Så om dere ikke har husket å trykke på abonner-knappen rett innenfor, så husk å gjøre det, for vi finner på jævlig mye fett til tider. Ikke alltid jeg gjør mye kult, fordi at jeg er en 16 år gammel gutt som går på videregående skole. Men jeg finner på så mye jeg kan, og kanskje dere vil se på. Uansett, folkens, jeg bare takker veldig mye for at dere gikk å se på dagens vlogg. Den ble ikke helt som jeg hadde håpet på, grunnet litt forskjellige ting som dere så, men det var en veldig fin dag. Og jeg fikk tilbringning med folk jeg liker, så det var bra. Uansett, vi ses selvfølgelig igjen i morgen klokken 15:00. Jeg skal henge litt med Simen igjen, og jeg tror det skal bli bra. Så vi ses da, folkens. Hvis du likte videoen, så skriver du tommel opp. Hvis du ikke likte, så skriver du tommel opp for det. Så ses vi igjen i morgen klokken 15:00. Og frem til da, high five.